I denne oppgaven skal jeg og Håkon ta for oss en forholdsvis enkel teknikk i vår fordypningsidrett som langrenn. Og den teknikken vi har valgt er staking. Vi skal prøve å gi en grundig analyse av denne teknikken. Både organisk og mekanisk. Staking er en stil man bruker når man går klassisk i langrenn, og det brukes som oftest i slakt og flatt terreng. I staking er det viktig at man bruker kroppstyngden for å komme seg over skien, slik at man kan få brukt kroppstyngden til å utøve kraft, og ikke bare bruke muskulaturen. Vi har delt stakinga inn i to faser, inngangsfasen og trykkfasen. I inngangsfasen konsentrerer man seg om å heve kroppen og komme seg over skien, og i trykkfasen legger man all kraft ned i bakken med stavene for å utvikle fart fremover. I de her to fasene skal vi forklare bevegelsesprinsippet og forklare litt de mekaniske og organiske forholdene. Et bevegelsesprinsipp forteller om et bevegelsesmønster som er hensiktsmessig i løsninger av ulike teknikker. Og når det kommer til staking da, så er det i inngangsfasen av staking så skyver man kroppen opp og fremover, som vi kan se på videoen her. Og man flytter tyngdepunktet fremover, slik at det skal bli enklere å utvikle kraft når man kommer til trykkfasen. Bevegelsesprinsippene som står sentralt i inngangsfasen her, det er blant annet stabilitet og balanse, og aktiv bruk av armene. I inngangsfasen flyttes tyngdepunktet lenger frem, for at det skal bli lettere å utvikle maksimalt med kraft i neste fase. Som vi ser på videoen, så starter utøveren, Håkon her, i en veldig dyp posisjon, før han hever kroppen opp og frem. Men hvis hastigheten er lav, så må man ikke nødvendigvis flytte tyngdepunktet like langt fremover, sånn som Håkon gjør her da. For da vil det bli vanskeligere å gjenvinne balansen, samtidig som man prøver å få et godt utgangspunkt for å utvikle kraft i videre trykkfasen. Men derimot, sånn som vi viser her, hvis du har nådd en optimal hastighet, så vil det lønne seg å flytte tyngdepunktet så langt frem som mulig, samtidig som du aktivt flytter armene frem, for å oppnå et godt utgangspunkt for neste fase, eller neste bevegelse. De mekaniske forholdene, eller de ytre kreftene som påvirker her, det er flere. Blant dem som har noe å si for prestasjonen i staking, eller langrenn generelt, er luftmotstand, friksjon mellom ski og snø, eller rulleski og asfalt, og tyngdekraften, eller hvor tung du er da. I inngangsfasen i staking, så hever man kroppen og lener seg fremover, og i denne bevegelsen gjør man luftmotstand større enn, den er ikke så veldig stor, men den er større enn når man sitter ned i hockey da. Og også friksjonen er vesentlig for staking, for å kunne opprettholde en stor fart. Det er viktig med så lav friksjon mellom skia og snøen som mulig. Og når skien glir mot snøflata, blir den bremset av friksjonskrafta. Men hvis man for eksempel ligger bak noen andre, vil man få en positiv effekt både på friksjon og luftmotstand. Fordi den snøen er glidd opp, på en måte, og luftmotstanden er tatt bort fordi den andre ligger foran deg. Og det her skjer for at når man glir mot snøen, så utvikles det en varme da, som er med på å omdanne snøkrystallene, og da endrer den såkalte friksjonskoeffisienten seg, og derfor endrer friksjonen seg også. Og på denne måten da, så vil du gli bedre hvis du ligger bak noen andre, fordi den foran har varmet opp snøen før deg. Tyngdekraften er også vesentlig i bevegelsen du gjør i forhold til farta. Hvis du skal stake en motbakke, vil du få kortere tid i inngangsfasen, den blir kortere liksom. Og bevegelsene du gjør må være hyppigere, altså du må ha en høyere frekvens. Siden tyngdekraften er med på å redusere farta, er det viktig at man setter stavene lenger bak enn vanlig da, når man går sakte, slik at man ikke mister farta før du går inn i trykkfasen. De organiske forholdene, eller de indre kreftene, er også flere i langrenn og staking. Blant dem som har noe å si for prestasjonen her er blant annet dreiemoment, sentralbevegelse og muskelarbeid. I inngangsfasen hever man kroppen fremover og kaster seg over skien.
for å lage et godt utgangspunkt for trykkfasen. Og i denne bevegelsen utfører man en rotasjonsbevegelse i ankelen, kneet, hoftene og skulderleddet. Men kraften man utgjør er kun for sin egen kroppsvekt, som gjør at bevegelsen krever mindre energi enn normalt. Musklene som aktiveres i inngangsfasen er primært musklene i bena og deltamuskelen. Når man starter bevegelsen, er kroppen i en posisjon der den raskt må heve seg og gå fremover. Og man bruker da bruker man knestrekkeren, den store setemuskelen og ankelleddstrekkeren og deltamuskelen. De her musklene jobber dynamisk og bør for det meste bestå av type 1-fibra for at det skal bli optimalt. Sin muskulær utholdenhet er veldig sentralt når man skal repetere samme bevegelse over lang tid. Så for å stake fort bør man ha mye type 1-fibra hvis man skal stake fort og langt. Ja, nå skal jeg ta for meg fase 2 av stakingen, også det vi kan kalle for trykkfasen. I trykkfasen går man videre fra inngangsfasen, og her er poenget å skyve med maksimal kraft ned i bakken for å skape og opprettholde fart. Bevegelsesprinsippene som står sentralt er blant annet stabilitet og balanse, og muskelkraft og forkortningshastighet. Når man setter stavene i snøen, er det viktig å opprettholde en god balanse og stabilitet tyngdepunktet i forhold til den farten du har. God balanse i staking gir muligheten til at jeg, da, som du ser på videoen her, kan konsentrere kraften i bevegelsesretningen, og ikke sløse bort energi på å holde balansen. Hvis man for eksempel setter stavene for langt bak eller for langt fram, vil tyngdepunktet endre seg, og det blir vanskelig å holde balansen, og det kan i verste fall ramle. Et annet bevegelsesprinsipp som er sentralt til denne fasen, det er bevegelsesprinsippet om muskelkraft og forkortningshastighet. Man kan se på Hills kurve at hvordan evnen til å utvikle kraft er avhengig av den hastigheten muskelen trekker sammen med. Det er den første delen av trykkfasen, når stavene treffer snøen, at musklene utvikler den størst mulig kraft. Det er derfor veldig viktig for prestasjon og fart at det er der du virkelig må ta i og gjøre det så bra teknisk og som mulig. Det er derfor vesentlig at man har et så godt utgangspunkt som mulig fra inngangsfasen. De mekaniske forholdene er den andre delen av stavtaket. Det er mange av de samme mekaniske forholdene som er vesentlige i inngangsfasen, som det også er vesentlige i trykkfasen. Blant de forholdene finner man friksjon mellom ski, snø og tyngdekraft. Når man skal bruke maksimalt med krefter for å skyve seg fremover, er det viktig for prestasjonen at de ytre forholdene er så gode som mulig. Og med god så mener vi at friksjonen er så lav som du overhodet får til. Friksjon er vesentlig med tanke på hvor godt skien sklir mot underlaget. For når man skal oppnå så lav friksjon som mulig, er det vanlig å slipe skisålene før man legger på glideboks. Strukturen på sålen bidrar til å øke dreneringen av vannet som dannes fra trykk på skien og mot snøen. Og friksjonen vil da reduseres. Det er ingen dreneringssystem på rulleski, for da er det asfalt mot gummihjul. Og det eneste du kan endre friksjon på der, det er hvis du endrer motstand i hjulene. Enerhjul, toerhjul, treerhjul og firehjul. Hvis friksjonen er høy, vil det være mye mer krevende, både på ski og rulleski. Man vil bruke mye mer energi for å oppnå et høyt tempo, og da blir man mye mer sliten og greier til å holde tempoet like lenge. Tyngdekraften er også sentralt når du snakker om de ytre forholdene. Det sier seg nesten selv at du bruker mer energi hvis du staker i en slak motbakke enn hvis du staker i en slak utforbakke. Det er derfor viktig å tilpasse teknikken i forhold til hva slags terreng du går i. I en slak motbakke må du jobbe mer og sette ned stavene sånn cirka der bindingen slutter eller starter, avhengig av hvordan du ser bindingen. Og hvis du går i en slak nedbakke eller på flate, så kan du sette stavene mye lenger frem. Du kan sette dem halvveis fra bindingen og mot skytuppen, eller lenger frem hvis du også greier det. Men da må du også tenke på å holde stabiliteten og tyngdepunktet riktig. Som du ser på videoen her, så setter jeg stavene ned rett opp med bindingen, og har overkroppen over skien.
Hvis man går en slak nedoverbakke eller flate, vil det ikke ha like stor effekt. Man kan da tillate seg å sette stavene litt lenger frem. Da er farten høy, og bevegelsen blir større, og man får mer kraft. Hvis man går i en slak motbakke, vil i teknikken her være så veldig økonomisk å ha stavene så langt frem. Da blir man nødt til å sette stavene enda lenger bak, eller da gå over til diagonalen. Når man staker i så bratt motbakke, så må man også ta mye mer hyppige stavtak, fordi mellom hvert stavtak, så avtar farten mye mer, fordi det går veldig bratt. I trykkfasen setter man stavene ned i underlaget og skaper bevegelse. Når man gjør her, bruker man primært musklene i overkroppen. Man strammer magen og trykker stavene bakover ved hjelp av overarmene. Her bevegelsen inkluderer en rotasjonsbevegelse i albueleddet for at den trehoda armstrekkeren skal kunne yte masse kraft. Rotasjonen skjer med albueleddet som omdreiningsakse, og det blir en rotasjon. Skyldes at muskelkraften virker med en viss avstand fra selve aksen. De mest sentrale muskelgruppene som aktiveres i trykkfasen er den rette bukmuskelen, den brede ryggmuskelen og den trehoda armstrekkeren. Herre tre muskelgruppene arbeider sammen for å skape og opprettholde fart. Når du presser stavene ned, stiver man av armene samtidig som man presser overkroppen nedover med bukmuskelen. Når man har fått til bue mellom overkroppen og bena, aktiverer man den trehoda armstrekkeren, som sammen med den brede ryggmuskelen skyver armene bakover. Den bevegelsen kan du se på videoen her ganske ofte, og det er altså ikke før du har kommet over skiene dine med overkroppen at du aktiverer armene. Her er kildene vi har brukt, og takk for oss. Staggering in a square, there's lads' glasses falling about, and a crackling in the air. Then around the dungeon doors, the shutters.